Silje heter jo jeg. Jobber da på LHL sykehuset og har jobbet med rehabilitering av covid-19-pasienter siden mai i 2020. Vi har vel hatt 400 pasienter til rehabilitering her nå, og har blitt spurt om å prate om utmattelse og hvilke faglige grep som kan være viktige. Fatigue. Utmattelse. Alle opplever vi tretthet. Der årsaken lar seg forklare. Og der vi venter at tilstanden vil gå over etter at vi har hvilt oss eller ved en god natts søvn. Men opplevelsen av fatigue, den ligner, men den kan være mer kompleks. Den opplevelsen av utmattelse, trøtthet, kan være sterkere, og den forsvinner ikke nødvendigvis ved hvile. Så det er en overveldende og vedvarende følelse av trøtthet, mangel på energi og utmattelse. Fatigue har vi visst om i mange, mange år. Så det er kjent, og det er mye forskning på det i forbindelse med andre sykdommer. Det pasientene beskriver er at det er noe som er usynlig. Som Tom også sa, man ser frisk ut, men man føler seg ikke frisk. Og man føler at man ikke blir tatt seriøst. Mange dager kan være ulike. En dag kan være god, man orker å gjøre alt det man har lyst til å gjøre. Og så er neste dag sånn at man kanskje ikke kommer seg ut av senga. Så det er veldig varierende og vanskelig å forklare for de rundt seg. Og mange opplever da også skyldfølelse for at de ikke kan gjøre som de selv ønsker, og som familien og omgivelsene kanskje forventer av dem. Fatigue kan heller ikke påvises ved blodprøve, så det er en subjektiv følelse. Så, fatigue og covid-19. Vi vet nå, det er et kjent symptom. I akutt fase, det er jo ikke uvanlig at man kjenner seg trett og sliten i forbindelse med sykdom eller en virusinfeksjon. Men det er når det vedvarer over tid at det blir ekstra plagsomt. Så derfor er det viktig å kartlegge for disse pasientene, fordi det er frustrerende for dem. Vi kan da benytte oss av ulike kartleggingsverktøy som Fatigue Assessment Scale. Det er et todimensjonalt spørreskjema, kartlegger både fysisk og mental fatigue. Hvor man scorer da fra 10 til 55, og en score på 22 eller mer viser da mild fatigue, og jo høyere tall, jo mer fatigue har du. Så har vi Childer Fatigue Questionnaire, også todimensjonal, og kartlegger både mental og fysisk fatigue. Det begynner å komme litt studier. ERS kom med en statement der de hadde inkludert 12 studier. Og samlet sett i disse 12 studiene så ble fatigue rapportert hos 50-65% av pasientene, og angst eller depresjon hos 20-40% av pasientene. Så det er mange som er plaget med det her. Som også ble nevnt av forrige Tom i forhold til risikofaktorer for post-covid-symptomer som fatigue. Der har vi alder, kjønn, kvinne og antall symptomer i løpet av den første uka med infeksjon. Det er viktig å huske på at ikke alle med covid-19 har fatigue. Det er ikke alle som har gjennomgått en covid-19-infeksjon som har plager 3 måneder etter at de var syke. Og fatigue er ikke lik hos alle. Det er en subjektiv følelse. Den arter seg ulikt hos hver og en.
Og for de fleste så er ikke fatigue evigvarende. Det vil gå over med tid. Så nøkkelen er å være tålmodig. Og så ser vi at fatigue skyldes ikke utelukkende covid-19-infeksjonen man har gjennomgått. Vi må da kartlegge om pasienten har søvnproblemer, depresjon, annet. Det er blant annet en italiensk studie som hadde oppfølging 60 dager etter at de var syke. Der hadde 53% av pasientene fatigue og 43% dyspné, leddsmerter, brystsmerter og nedsatt livskvalitet. Og studier fra Storbritannia, Spania, USA, der kommer også fatigue, dyspné og psykologisk stress som posttraumatisk stresssyndrom inn. Angst og depresjon, redusert konsentrasjon, søvnvansker, og dette her ble rapportert hos 30% av pasientene i disse studiene. Så hva er det som kommer først? Hva er det som gir hva? Er det noe vi kan behandle som kan gi mindre fatigue? Så her må vi kartlegge. Fatigue og trening. Verken COVID-19 eller fatigue forverres med trening. Men som alltid, ingen one size fits all. Gradvis tilvenning til trening er viktig. For trening her og nå kan gi økt fatigue på kort sikt, men på lang sikt så gir det ikke økt. Så må man skille på hva slags tretthet er det man kjenner på. Og så lurer man på hvor hardt man kan trene, hvor ofte. Her må man prøve seg fram, rett og slett. Og så må man hvile med god samvittighet. Vi må jobbe med å hjelpe pasienten med å finne en god balanse mellom aktivitet og hvile. Det var som Tom sa at du skal rehabilitere deg selv, men du skal også gjøre alt det du gjorde før du ble syk, at regnskapet ikke går opp. Så vi må hjelpe pasienten med å godta at det er noe som må prioriteres, og noe som man legger vekk. For det er summen av alt man gjør i løpet av dagen som vil påvirke hvor utmattet man blir, og hvor raskt man klarer å komme seg. Det er en del forskning på fatigue og trening, og særlig i forbindelse med kreft og kols og andre kroniske tilstander og sykdommer. Og det vi vet er at trening og fysisk aktivitet, det er noe som gir mer energi. Og at det er meningsfullt for pasientene. Så det er viktig at pasientene får støtte og veiledning og råd, slik at de kan finne riktig aktivitetsnivå og mestre symptomene sine. Vi må tenke over hvor stor plass skal fatigue få. Vi må motivere dem sånn at de kommer i gang med aktivitet og trening. For det vi vet er at man kan ikke hvile seg frisk. Man må holde kroppen i gang, vi må holde musklene i gang. Og så må man lirke og lure seg i bedre form, sånn at man da får bedre fysisk kapasitet og da redusert fatigue på sikt. Og målet er at trening og fysisk aktivitet skal bidra til økt livskvalitet for pasientene. Så våre erfaringer her, våre kliniske erfaringer, det er viktig med tett oppfølging, se pasienten, grundig kartlegging,
starte rolig her, som jeg ser her, jeg har skrevet her, og øke gradvis. Balanse, trygghet og mestring. Trygge pasienten, være tett på og kunne gjøre justeringene når man ser at det er riktig tidspunkt. Og som også Tom nevnte, det med å dele erfaringer pasienter imellom, det er også nyttig for dem.